Mia persona Alex Batman. Fortnite, ikke? Ja. Det har du ikke, Hatta. Det er en sånn figur. Ja. Og så Fortnite. Skal du ha den? Ja. Ja, ta to stykker da. Den er jeg. Sofie, ja, Sofie også skal ha. Skal du, kan du ta den? Jeg kan ta den. Du kan ta det på Wayne. Den er røde. Ufo. Hvor? Der er Ufo, ja. Eller jeg vet ikke om det er Ufo, eller... Nei, men fly. Ja. Så ukul ut. Nei, nei, ikke spise, Sofie, da. Kan du gjøre for noe, jeg skjønner. Ja. Går du baklengs? Fortnite. Jeg får hendene. Du er addicted to Fortnite. Ja, jeg er. Men jeg mister det. Jeg har noe idé. Vi kan walk in and see. Maybe. See? See? Watch. The bulldog. Se. Oi. Håper jeg får hendene. Åh, crazy! Jeg gleder meg masse til skål. I think the butthead. Hva? Butthead. Jeg finnes ikke. Burgerhead eller butt? Butt. Jeg finnes ikke. Det finnes. Ok, jeg gjetter den der personen i trøya. Maybe. Drift. Han med maska. I hope so. Hva er det? Hva er det? Det er en små hunder. En, to, en liten hund. En liten hund. To svare okser. Du, Sofie, er du sliten? Det er en hund. Er du sliten, Sofie? Jeg tror du er sliten. Niklas, er du sliten? Skal jeg snakke på Fortnite? Kom igjen. Skal vi se hva mamma skal velge for noe? Ja. Frossen yoghurt. Kilt cup. Twister! Ikke spør. Se dere! Oh. No more Fortnite. Skal du ha mitt kapp, eller? Gummy bears? Tomater også, eller? Å nei, du begynner å lure meg. Det hadde vært litt ille hvis det hadde vært tomater. Okay.
Det går bra. Det går greit, det. Vi går innerst. Ja, de var dyrere. Nei, 2,50 blir 12,50. Ja, de er dyrere, sier jeg. 3. Ja. Nei. 3 hva? Nei. 3 kroner. Det er dyrt. Nå kan du jo ha oppgaven. Hvis 1 euro, det er 10 kroner. Hvor mye er det i kroner? Nei, i kroner. Det er 3 euro. 1 euro er 10 kroner. Hvor mye kroner er det her da? Ja, tenk på litt. Tenk. Se, 3 euro. Hva har du sett på, Sofie? Det er 10 kroner. Men vet du hva? Det er så dyrt her, så vi går neste vi har gjett. Vi går litt videre bort, vi. Vi går i kikker, ok? Kom an. Kom an. Det blir gøy. Wow. 3,30. 10 pluss 3. Og litt platonika. Jeg har fått en trøye downloading. Sitte på dassen nå. Kom an. Hvem synes du er Niklasa? De? Nei. Og Sofie synes de der de brillene var med? Nei. De var øgle bøgle. Nei. Kom an, Sofie. Let's roll. Oi. Mange ringer. Oi. Kom an. Har du vinnet Chiro? Var det? Ja. Medium? Ja, den passer. Ja da. Det er small, så. Small, medium. Det blir greit, det. Vent deg, Niklas, da. Ja, hvorfor ikke? Det er jo billig, så. Ja. Kult, ja. Nice. Det er så tomt i hyllen her, vet du. Her er sånn der file, så det, eller? Nei, det er bare pinsett og sånt. Ikke med en Sofie. Er det greit? Bare forsiktig. La oss stå litt så fint. Sånn. Er det greit? Sånn. Sånn. La oss stå sånn. Der. Sånn. Ikke røre. Sånn. La oss stå sånn. Sånn, ja. Det er bra, jenta mi. Du leker, ja, men du må passe på ikke den kluser, da. Ja. Har du finne, eller? Der, du finner. Så bra. Ingen annet. Ikke noe annet. Nei, ikke noe annet. Er vi klare? Legg det på disken her. Walking down a closet to the beach. Da er vi nesten bort på fjellet. Everyone have walked home. Palmyra. Her er stor det der. Det er en svær cruise-skip utover der. Ikke det? Vi ser. Den heter... Nei. Går det her i bildet der?